hei. Det her er veldig rart. Hei, og velkommen til en video. Det er et år siden jeg har lastet opp noe. Men her er jeg igjen. Og jeg tenkte litt sånn, det er ikke noe bedre måte å starte på enn bare en tilfeldig, random helgevlogg. Så det her er min vlogg. I dag er det fredag, den 25. juni. Jeg skal ta vaksine i dag, som jeg egentlig gruer meg litt til, fordi, vet ikke. Før det så skal jeg jobbe litt. Jeg har egentlig veldig mye å oppdatere på jobbfronten også, og generelt livet. For som dere ser så er jeg kanskje, som dere ser så er jeg jo ikke i den grønne og den blå leiligheten i Gjøvik. Jeg er i en veldig hvit leilighet på Jessheim. Så jeg har gjort en liten flytting på meg også da, fra i fjor. Men det jeg skal gjøre nå er egentlig at jeg skal bare ta og jobbe litt, fordi at jeg har litt ting jeg skal gjøre. Og så skal vi gå på butikken, for jeg har ikke noe mat selvfølgelig. Men først skal jeg sende litt e-post, for jeg er voksen og skal sende e-post. Vi snakkes når jeg er ferdig med å skrive e-post. Sånn, da har jeg, som den veldig voksne personen jeg har, sendt litt e-poster og fikset den biten av jobben for i dag, kanskje. Da var jeg tilbake fra en kjapp tur på butikken. Jeg kjøpte ikke så sykt mye spennende, men en saft. Måtte også ha litt ost, granola, yoghurt på pose, et brød. Jeg heter Norsletten, så jeg tenkte jeg skulle spise frokost nå. Nå har jeg jobbet en stund, og nå driver jeg laster ned Excel, så det tok veldig lang tid. Så mens jeg ventet på det, så tenkte jeg at jeg kunne åpne pakka som jeg var og hentet. Fra Base One. Base One. Jeg vet ikke hvordan man sier det engang. Det er uansett merket til Erika Kvam. Det var litt random at jeg skulle bestille derfra, fordi de selger for det meste typ sånn hettegensere og joggebukser og sånn, og det er ikke jeg så glad i å gå i. Men så solgte de også handlenett, og handlenett er jo noe jeg liker. Så synes jeg det var veldig søtte. Så dette er det som møter meg. Fint pakka. Take me everywhere, anywhere, nowhere. Jeg synes den var veldig søt. Lukta godt og er faktisk ganske enorm. Som gjør at jeg tenker den kan være bra til handleturer, hvis man skal kjøpe seg litt mye. Mange av de handleter jeg har er sånn standard, ja, litt sånn, de passer ikke alltid så bra hvis man skal ha med seg mye greier. Så ja, ikke store innkjøpet, men gøy uansett. Nå skal jeg gå og sjekke om Excel er ferdig lastet ned, fordi det tok veldig lang tid. Sånn, da begynner klokka nærme seg 2, så jeg skal egentlig reise. Da skal vi egentlig bare stikke til bussen. Jeg har med meg alt, munnbind. Ja, trenger vel egentlig ikke så veldig mye annet. Nei, tror ikke det. Så da tenker jeg vi bare stikker og vaksinerer oss. Hei, da er jeg tilbake. Og det her var definitivt et dårlig valg for klær i dag, for jeg er gjennomsvett. Vaksina er på plass. Det gjorde faktisk ikke noe vondt å ta den, men nå har ikke jeg syns, eller jeg syns ikke sprøyter generelt egentlig gjør så vondt. Og så gikk det veldig fort. Hun bare, pssst, ferdig. Men nå er jeg faktisk så ekkel at jeg skal ta og skifte. Og så skal jeg egentlig ikke gjøre så mye. Må rydde og litt sånn her. Jeg skal ta og rydde litt, vaske og all den dritten der, og så har jeg ikke egentlig store planer resten av dagen, ass, for det skjer ikke så mye her i dag. Hallo! I dag er det søndag,
Og jeg sto nettopp opp, klokka er sånn 10. I går så skulle jeg møte noen venner, og så endte det opp med at jeg dro ut og spiste middag med Thea og Andreas, som var veldig hyggelig. Og så endte vi opp med å bare være ute og kjøpe litt drinks. Og det er sånn jeg havna i den tilstanden jeg er i nå. Men jeg er faktisk overraskende frisk. Egentlig ikke så dårlig som jeg skal ha det til, så det går fint. I dag så skal jeg til Momo på besøk. Jeg må dra om 2 timer, ish. Så jeg må egentlig bare hoppe i dusjen og få vekk den raspe stemmen her. Oppdatering på vaksina. Ingen bivirkninger whatsoever. På kvelden på fredag så hadde jeg litt vondt i armen. I går på lørdag så hadde jeg ingenting. Kjente ingenting. Og i dag så kjenner jeg heller ingenting, så jeg er fornøyd med det. Men jeg tenker at jeg tar og hopper i dusjen og gjør sånne dumme ting, og så snakkes vi etter det. Hei, da føler jeg meg litt bedre faktisk. Det var ikke meningen at det skulle bli så sent i går, men etter vi hadde vært ute på byen, så ble Andreas og Thea med hit til meg. Og så var de her til klokka 3. Men jeg synes det bare var veldig hyggelig. Jeg hadde egentlig ingen planer i går i det hele tatt. Så jeg synes det var veldig hyggelig å gjøre noe på lørdagen. For det er jo hyggelig nå som man kan leve litt. Nå skal jeg rekke toget som går om litt under en time. Så jeg har egentlig fortsatt ganske god tid. Jeg håpet altså i dag at jeg skulle rekke å trene, men jeg er litt usikker på om jeg rekker det. Jeg har begynt å trene på spenst, som jeg synes er veldig alright. En ting som vi ble sittende og pratet veldig lenge om i går faktisk, er typ filmkamera. Nå har jeg alltid likt å ta bilder og synes at det er veldig morsomt, men det her legger liksom til en ekstra morsom med å ta bilder. Resultatene har egentlig blitt ganske bra. Det er litt vrient å fikse det. Sånn, første gangen jeg tok bilder så ble det ganske mye rabba, det ble ganske mye feil. Men resultatet pleier å bli ganske alright, faktisk. Så jeg vil bare anbefale det, for sånn, hvis noen er interessert eller liker å ta bilder, og du kunne tenke deg det i hvert fall, så er det veldig enkelt. Og jeg har sett at det ligger veldig masse sånne her type kamera på Finn. Det er ganske billig. Men det er i hvert fall bare en hot tip. Sånn i hvert fall til sommeren. Og det er veldig morsomt å ha med seg på forskjellige ting da. Jeg tenkte jeg skulle ta med et av de her på hyttetur neste uke. Og til Tromsø. Når festivaler begynner igjen, så er det sikkert morsomt å ha et sånt. Fordi jeg synes i hvert fall at du tar vare på minner på en litt annen måte enn å ta bilder med mobil. Jeg liker å ta bilder med mobil også, jeg liker å ta bilder med spiderfleks, så jeg liker å ta bilder med alt. Jeg drikker også et glass brus i dag. Jeg har så siden sluttet å drikke brus, jeg drikker kanskje noen glass i uka nå. Og det er en stor nedtrapping fra meg som pleide å drikke typ en flaske om dagen. Sånn, ja, men jeg har hatt veldig mye problemer med magen, det er litt sånn TMI, og jeg fant ut at kulsyre ofte kan være en grunn til det for mange. Så jeg har trappet ned skikkelig på brusen, og drikker som sagt bare noen glass i uka, og det funker veldig bra. Så det viser seg kanskje at det var det som var problemet. Men jeg har også prøvd å kutte litt på noen andre ting da, så det kan jo ha vært en kombinasjon selvfølgelig. Men uansett, så tror jeg det begynner å nærme seg tid for å dra. Jeg lurer på om toget sikkert går snart, og jeg må børste håret, som dere kanskje ser. Hei, jeg er rosa fordi at jeg har et neonlys i stua som er helt rosa, så håper det går fint at jeg er rosa. Jeg har nettopp kommet hjem. Jeg har vært hos Momo i dag, som jeg sa tidligere. Jeg filmer ikke så mye der, for jeg føler det er litt sånn, jeg er på besøk og sånn, så vi ikke driver og filme i trynet, men det var veldig hyggelig. Vi spiste middag, og ja, hadde det egentlig bare veldig hyggelig.
hos Momo, så det var en fin, fint brukt søndag. Jeg er helt ærlig litt dårlig fra i går, så det er litt dritt, men det får gå. Sånn er livet. En ting som jeg hadde litt lyst til å snakke om. Jeg kjente jeg ble så provosert i dag, fordi jeg var jo hos og besøkte mormora mi, som bor et annet sted. Der hang det altså sånn Sian-plakater overalt. Men jeg blir så irritert over at folk er sånn. Og det var så utrolig stygge plakater, som helt ærlig var bullshit. Det var bare ljug som sto på plakatene, og de var utrolig fæle. Og jeg synes det er så trist at de har fått så mye... Altså at det er så mange da, som støtter det. Jeg får i hvert fall inntrykk av at det bare blir flere og flere. Så etter at jeg og Yngvild hadde vært på besøk, så tok vi ned alle de som vi så. Det henger sikkert masse igjen, men vi tok i hvert fall de vi så da. På mange måter så er jeg jo sånn, folk må få lov til å tenke det de vil. Samtidig så synes jeg ikke det er alright å spre den type misinformasjon da, for det er jo feil, altså det er jo... Ikke, det er jo ljug det de sprer, og hat, og jeg synes ikke det er innenfor. Jeg mener i hvert fall at man ikke kan tolerere det da. Og det var egentlig bare det jeg ville si, jeg bare blir så oppgitt over hele det opplegget der, og jeg synes det er veldig farlig informasjon de sprer, for det kommer bare til å utvikle seg til noe ganske skummelt da, tenker jeg. I hvert fall, og jeg synes ikke det er greit. Så husk å spre kjærlighet og åpenhet, og vær alright mot hverandre, liksom. En liten rant, en liten utblåsning. Det som irriterte meg enda mer var at når jeg kom hit, hjem, så hang det overalt her også. Men ja, jeg rakk ikke noe treningssenter i dag, fordi jeg kom hjem så sent, så det er stengt. Så jeg får heller ta det i morgen. Utsette treningen enda en dag. Bivirkningene er fortsatt på null. Så det er jo deilig. Og nå skal jeg egentlig bare slappe av. Jeg er litt ferdig for dagen. Og så tenker jeg vi snakkes litt i morgen. Jeg synes egentlig jeg godt kan vlogge en dag til. Jeg ser dere i morgen, tenker jeg. Natta.